I dag skal anmelde filmen E.T. Filmen 115 minutter lang og regissert av den jødiske regissøren Steven Spielberg. Manuset skrevet av Melissa Mathisen, uvisst om hun også av jødisk herkomst. In this quiet neighborhood, on this tranquil street, a mystery is unfolding. Filmen handler om et slags dyr fra verdensrommet som krasjer romskipet sitt på jorda. Dyret blir forfjamsa siden han eller hun kommer fra en planet som ligger så langt som 3 millioner lysår unna. Ufattelig langt, altså. Dyret møter en ung gutt som heter Elliot. Elliot og dyret blir venner, og Elliot må gjemme dyret, eller E.T. som det etter hvert blir kalt, for at ikke amerikanske myndigheter skal fakke han og gjøre medisinske forsøk på han. Elliot introduserer dyret til noen andre unger, og sammen må de prøve å få transportert dyret tilbake til der han kommer ifra. Her var i utgangspunktet planen å ha et lengre telefonintervju med filmens regissør Steven Spielberg, men kommer ikke gjennom på telefon. Virker det som om han prøver å unngå meg. Jeg har prøvd å ringe alle synagogene i Los Angeles-området, men de nekter å gi meg noen opplysninger om filmskaperen, så jeg får bare fortsette med anmeldelsen av filmen i tid. I'll be right here. Det underliggende i hele filmen er selvfølgelig at jødene ønsker verdensherredømme. Kanskje er det til og med bare en maktdemonstrasjon for å vise at de allerede styrer verden. Vi sympatiserer jo med dyret, men det er jo så heslig av utseende. Ingen vil ha noe slikt rundt seg, det forstår til og med jeg. Nei, jeg synes Spielberg pusher grensene i denne filmen og gjør resten av verden til latter ved å vise at jødene også kontrollerer Hollywood og filmindustrien. Forløpig har norsk filmbransje vært skjermet mot slike eierskap, men nå har snøballen begynt å rulle, og det er nok bare et tidsspørsmål før vi opplever det samme her oppe på berget. Take the journey. What are you waiting for? Let's go! And experience the excitement. Manuset er selvfølgelig sterkt, regien strålende, skuespillerne gjør en kjempejobb, og kostymet til dyret svært overbevisende. Men at de er flinke, det visste vi jo fra før. Spørsmålet er bare om du vil være med å finansiere verdens største mafiakartell, jødedommen. Det vil ikke jeg. Terningkast 2. 3. 3. Dette er...